Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's before go. I leave, brush my teeth with a bottle. Heute, mein Name ist Herr Schnellfahrer. Ja, bitte. Sehr gut. Samlet til å kåre vinneren I Gaship Grand Prix. Mike, du kjørte kjempebra. Du vant finalen. Gratulerer. Du har tatt bøtta tilbake. Bøtta. Det sånn du får I kinderegg. Og hvor blir det Philip og Moa? Der den. Nei, det ikke Moa. Der kommer han.